4 av 10 menn mellom 30 og 44 er single, men 2 av 10 kvinner mellom 30 og 44 er single. Så menn i den 30 pluss demografien er slags rar liten gruppe som ikke har nok kvinner heller, siden de fleste kvinner har funnet noe. Men nå leste jeg nyere forskning som viser at stadig flere og flere kvinner velger å være single. Altså det har aldri vært så mange single kvinner i Norge som det det er nå. En sånn må jeg jo snakke med også. Fordi jeg tenker en også sånne. På sånn. Ja? Ja, ja. En sånn som gjør sånn. Men, nei, men jeg burde snakke med noen lykkelige single. Ja. Og fritt valg single. Ja. Fordi jeg tenker også på hvor mye er denne lysten og hungeren min etter det tradisjonelle et resultat av å bare leve i et samfunn, på en måte, skjønner jeg mener, ja, som legger føringer på hva det som burde være. Ja, dette er så interessant, fordi at jeg følger algoritmen mine gir meg bare sånne poster om dagen, om feminisme, om single kvinner, og hvorfor samfunnet er slik som det er i dag. Og da så jeg en reels, og da handlet det om at altså, the table has turned nå i disse tider. Ja. Altså, det er viktigere for menn, og det er viktigere for menn å få gifta seg nå, enn det er for kvinner. Oi. Og før i tiden så var det jo helt motsatt. Ja. Og det tror jeg også handler om selvfølgelig, og dette her satt sammen med at flere og flere kvinner velger å være single fremfor å være sammen. Det henger jo sammen med det. Statistikker viser jo også at menn som er gift med kvinner, og som har en kvinnelig ledsager i livet, lever lengre enn menn som er single. Ja, ja. Men kvinner som er gift med menn, de lever ikke nødvendigvis lengre. Oi, det er gift. Så vi, det er vi som er jo ball and chain. Dere sliter oss ut, vanvittig. Vi har kalt kvinner for our ball and chain i årekken, men det er vi som trekker dere ned på havbunnen. 100%, og nå som likestillingen. Det overrasker meg ikke. Nei, ikke meg heller, ikke det hele tatt. Og så ser man at kvinner, de klarer seg jo bedre og bedre alene, altså økonomisk, sosialt, i jobb og så videre, og også seksuelt, ikke minst. Ja, så, womanizeren, den har gjort sitt inntag, og der burde ja, menn være redd. Ja, men det må jeg bare si. Så hvorfor da? Og alt dette her, sammensatt da, med alle disse tallene på hvor mange som er single, at det lønner seg mer for en mann å være gift, enn det lønner seg for en kvinne å være gift, å være et ekteskap eller i en relasjon. Så når vi kvinner har det egentlig så bra, hvorfor alle dager skal vi gidde da, og slås til ro med en mann som for det første kan risikere at vi ikke kan leve like lenge som det vi gjør når vi er single, og i tillegg på en måte, jeg tror vi kvinner har satt standarden vår er mye høyere nå, for at før så var det jo bare at okay, så lenge vi ble gift så hadde vi liksom en trygghet økonomisk, før det så ble vi gifta bort, mange blir jo gifta bort fortsatt, så men nå så har vi så mye mer vi skulle sagt, så men du hvorfor? Vet hva svaret er, du vet hvorfor? Jeg gir meg svaret. Kjærligheten. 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 Og hvor er kjærligheten, Jonas? Den er ikke på Tinder i hvert fall. Nei. For meg. Der er det bare sex. Organ mot organ. Nettopp. Og det er det jeg synes er så interessant, for det er det jeg snakker om når vi snakker om, hvis man snakker om populærkulturen, porno, objektifiseringen og seksualiseringen, ikke bare av kvinnekroppen, men av kroppen til dere gutta også, så blir jeg bare sånn, hva er det blitt av kjærligheten, Jonas? Ja, det er noe med det. Det er lenge siden jeg har følt på kjærlig nærhet. Ja. Rein puling. Ja, det blir jo mye av det.